Hei, og velkommen til åpent statusmøte for foreldrebrukere. I dag er det 20. april. Mitt navn er Kristine, og med meg i dag så har jeg Alf. Hei sånn. Og Andreas. Hallo. Vanlig agenda starter med driftsforstyrrelser og funksjonelle feil. Ja, helt tomt på driftsmeldingen der. Jep. Og når det gjelder feil, så har vi en ny feil. Den fant vi her rett før påskeferien. Og det gjelder feilmelding på Elhub min side. Når det gjelder å få opp tredjepartsforespørsler. I de tilfellene der en sluttbruker har ett eller flere målepunkt som allerede har en aktiv tredjepartstilgang, og sluttbruker da får en ny tredjepartsforespørsel fra en annen tredjepart, så kommer ikke den opp. Da får man opp feil i datahenting. Vi har laget en midlertidig løsning for sluttbrukere som opplever denne feilen, hvor de da vet at de skal inn og godkjenne. Så vi har lagt ut en oppskrift på det, underkjente feil. Ja, og så har vi også planer om å få den inn i release før sommeren. Men det fungerer i hvert fall med den løsningen inntil videre. Hva feil som er utbedret angår, så var vi jo innom vår kjære venn EI844 før påske. IR810, som ble sluppet 3. april, så ble det jo gjort litt utbedringer på dette. Vi var jo litt spent på omfanget i forhold til da å aggregere måleverdier i både aktørportalen og min side. Jeg så jo der at det nesten gikk opp mot en uke før måleverdiene der ble tilgjengeliggjort. Den utbedringen som kom, som nevnt, i 8.1 ga jo underverker og vel så det. Og som vi nevnte da for 14 dager siden, så vurderte vi jo å legge den over i feil som er utbedret, men vi ville avvente litt. Fortsatt så går dette på skinner, og dermed så har den nå havnet over på hjemmesiden, altså under feil som er utbedret. Jeg tror egentlig bare vi kan gå videre. Status på balanseregningsgrunnlag, det har jo vært påske. Jeg håper vi har om en vel overstått sådan. Ståa sånn den er nå, vi har et par slengere for bruksdøgnet 11. som er på D pluss 9, og en for den 12. på D pluss 8. Utover det så ser det jo alldeles nydelig ut, litt usikker på om det har med 4-0 på Anfield å gjøre i går. I hvert fall, det er kun ett MGA som feilet på dagens D pluss 5, tilsvarende på D pluss 4 og tilsvarende på D pluss 3. Så summa summarum så mener jeg jo vi er godt kommet igjennom, i hvert fall når vi da har hatt såpass mange røvdager på rappen her. Ja, ikke så mye nytt om gebyrfaktureringen, den har jo forfall i dag, så det kan jo være greit å bite seg merke i. Ellers så kjørte vi nytt avgiftsoppgjør i går. Lagt ut en nyhetssak på det. Som vanlig så er resultatene tilgjengelig i Elhub aktørportal. Ikke Elhub og aktørportal som jeg skrevet, men samme det. Kan jo si her, som vi har vært innom tidligere, og vi har lagt på en del nye linker til informasjon i nevnte nyhetssak. Og da spesifikt dette med avgiftsoppgjør på utvekslingspunkt, som vi bare produserer grunnlaget for, og som dette må gjøre opp seg imellom. Men der er det bare å klikke seg til nevnte nyhetssak, så finner dere mer informasjon og veiledere til dette. Jep, dette er egentlig en gjenganger også. Igjen i forlengelsen av R810 så har vi jo fått på en ny funksjonalitet i produksjonsmiljøet, der nettyrene da har muligheten til å søke etter målepunkt som er knyttet opp mot tilknytningspunkt. Her har vi da oppdatert brukerveiledninga for nettyrene til bruk av Elhub aktørportal, så ta gjerne en sjekk på det også. Fredag før påske fikk dere en hyggelig påskemail med månedlige rapporter for datakvalitet på format og kontrollrapport markedsprosesser for mars.
Ja, som alltid, her regner vi jo ut hvor dere ligger i forhold til alle andre. Og dersom dere ønsker å få generert lister på hvilke målepunkt som har feil, og bruke det i arbeidet med feilretting, så send oss en mail til post@elev, så genererer vi feillister til dere. Vi har allerede fått noen henvendelser. Det blir vi veldig glad for da, så oppfordrer dere til det. Yes, en liten oppdatering på dette med API for distribusjon av nettariffer. Vi gikk ut i november og sa at vi ønsket å tilby en løsning for dette. Når ordningen ble utsatt så pauset vi også de oppgavene vi hadde startet på det, og flyttet folk over, fremst til 15 minutters prosjektet vårt. Og har egentlig beholdt dem der siden den gang. Vi mener fortsatt at det å ha en felles løsning hvor man kan hente ut informasjon om alle tariffer vil være veldig, veldig bra for brukerne og tredjepartene der ute. Men vi kommer ikke klare å levere noen sånn løsning til 1. juli, som jo er datum nå for når den nye ordningen trer i kraft. Om man ønsker å ha noe på plass til da, så må netteier selv ta tak i det, og Digin har utarbeidet en spesifikasjon for hvordan et sånt API bør se ut, så den oppfører vi vil brukes, og også den vi sikter på å bruke når vi eventuelt får til å lage en løsning. Som vi ikke har, vi har ikke drept den, men vi har lagt den på is da, så får vi se om vi kan klare å levere noe litt senere i år, men da kommer vi tilbake med mer informasjon når vi vet mer. Vi kan ta, hvis noen har spørsmål, så kan vi ta det i slutten av møtet. Ja. Ja, vi har en strukturdataendring med endringsdato førstkommende mandag 25. april. Og det er da netteier i nettavregningsområdet Meløy 1, som endres fra Meløy Energi AS til Meløy Nett AS. Og bytte av netteier, det genererer ingen meldinger fra i løpet. To ord om planlagte endringer og nedetidsvinduer fremover. Det er vel egentlig litt samme budskapet som meldt før påske. Vi jobber med å, hva skal jeg si, klargjøre hva innholdet i neste release, som da blir R9.0. Så det tar vi en runde på når vi har fått det ut på hjemmesiden vår. Utover det så er det hverken planlagt en nedetid i produksjonsmiljøet, ei heller Exatest 2 den kommende uka. Yes, påsken er over og vi er tilbake med vanlige møtetider. Så neste møte blir da onsdag om en uke. Da er vi over på spørsmål og svar. Da kan dere enten ta ordet eller skrive i chatten. Jeg kan ikke se noen spørsmål i dag. Så da takker jeg for dagens møte, og så høres vi igjen om en uke. Ha det bra!